Ja, da har vi kommet til kveldens dagens siste sesjon, og den handler om ledelse i en koronatid og en krisetid. Sånn leder du når krisa går fra spurt til maraton. I disse dager så er vi akkurat 8 måneder siden landet var nedstengt første gangen. Vi har sikkert alle sammen kjent på det. Jeg kjenner på det selv også. Nå må jeg savne av å kunne rusle i gangen og snakke litt sånn småprat inn i kontorene for å lede. Og så har det sikkert også vært ganske behagelig for noen journalister å slippe sjefen over skuldra hele tiden, men sikkert delte erfaringer med det. Nå går det mot en ny mørketid og ny nedstengning. Vi skal snakke med flere redaktører om hvordan det her oppleves og er gjennomført. Men aller først skal vi få litt eksperthjelp. Vi har kanskje billedlig nok i disse Teams-tider litt datakrøll helt på slutten av dagen, men vi skal få det til med litt bilde av Lasse Lien på skjermen her, og så har vi telefonforbindelse. Lasse, han er ekspert på kriseledelse og professor ved Norges Handelshøyskole. Og nå forsker han og kollegaene på koronakrisens konsekvenser i det norske arbeidslivet. Så det blir spennende. Så skal vi høre litt med Lasse først. Jeg vet ikke om du hører meg, Lasse? Jeg hører deg. Men ikke gjennom datamaskinen, som jeg burde. Kan ikke du si litt om hvordan det er, og altså, hvilke kjennetegn har vi på det å lede gjennom en krise? Ja, jeg hadde egentlig tenkt å vise noen slides. Jeg vet ikke om det er mulig for meg å få dele skjerm her. Vi må gi noen beskjed her. Ok. Ja, det jeg hadde tenkt å begynne med å si, det er litt om hva som skiller denne koronakrisen og ledelsesutfordringen i krisen fra andre kriser. Altså det er jo sånn at koronakrisen, det er en medisinsk krise som er blitt til en makroøkonomisk krise, hvor den makroøkonomiske krisen er forårsaket av den medisinske krisen. Og disse makroøkonomiske krisene, de har vi jo hatt i bokstavlig talt i hundrevis av år. Og disse makroøkonomiske krisene, de er tøffe mens de pågår, men de har jo også noen ganske viktige forsonende trekk. Og et sånn forsonende trekk som disse krisene pleier å ha, det er det at endringsviljen vår, den blir helt usedvanlig høy i nedgangstider. Og det er et uvanlig sterkt press på alle bedrifter og alle organisasjoner til å bli bedre. Altså vannstanden øker, altså man må bli flinkere til det man gjør og gjøre det mer effektivt, sånn at det gir et slags dytt på utviklingen. Så det er en positiv eller forsonende egenskap ved kriser. En annen ting som typisk positivt som skjer i krisetider, det er det at det oppstår masse ledig kapasitet, altså særlig da knyttet til ansatte. Og hvis det er da ledig kapasitet hos ansatte som bedriften ønsker å beholde, så vil typisk denne ledige kapasiteten, den blir det på en måte billigere å flytte til kompetanseøkende tiltak, til utviklingstiltak, fordi at sånne ting de fortrenger ikke lenger salg eller produksjon eller hva nå den ansatte måtte drive med. Så det blir på en måte billigere å drive med utviklings- og oppgraderingsaktiviteter i nedgangstider. Og det er positivt, for det løfter potensialet på sikt. Så kompetanseutviklingstiltak og utviklingstak, organisasjonsutvikling og den type ting, det tenderer til å ha en boom når det er en krise i økonomien. Og det siste som kjennetegner kriser, som for så vidt er et positivt trekk, det er et mer sånn darwinistisk argument, hvor seleksjonspress eller vannstand, om man vil, øker, sånn at de aller dårligste bedriftene, de må legge inn årene, og mange bedrifter, de må trekke seg ut av de delene av virksomheten som man kanskje ikke er så veldig god til, og det medfører jo da at
ressurser og markedsandeler overføres, kan du si, til de mer effektive bedriftene i et høyere tempo enn det vanligvis gjør. Så det som skjer i en krise, det er det at selv om produktivitet og sånne ting faller typisk i krisen, så bygges det et potensial for at man kan nå høyere nivåer når, enn man kunne gjort uten krisen, når etterspørselen og kapasitetsutnyttelsen på en måte kommer tilbake igjen. Så er jo spørsmålet da, kan vi håpe på disse positive effektene i koronakrisen? Hvis vi tar det sånn en for en, så det første vi kan, ja, hvis jeg kan bytte slide. Ser dere, ja, der har du den. Kan vi håpe på det samme? Ja, det første jeg sa som var bra med kriser, det er det at du får en voldsom boom i endringsviljen, og du får et forbedringspress. Og hvis vi bare ser på liksom endringsviljen til nordmenn under denne krisen, så må vi jo si det at den har vært fremragende. At, altså fleksibiliteten i forhold til nye måter å jobbe på og bruk av ny teknologi, den er de fleste av oss mektig imponert over. Så der er jo svaret klart ja. Så er det spørsmål om, ja, det er klart når det blir tøffere tider så øker forbedringspresset, og det har det også gjort. Men det er noe med at denne gangen så er jo mye av forbedringspresset og utviklingen som skjer, det er rettet inn mot en sånn medisinsk unntakstilstand som ikke kommer til å vare, forhåpentligvis. Og det betyr at man for eksempel bruker mye krefter på å utvikle, eller lete etter å finne nye inntektskilder som kanskje ikke vil vare, eller som ikke vil være relevant i tiden etter krisen. For eksempel så begynner jo alle brennerier nå med å lage håndsprit, og luksusrestauranter til og med begynner med takeaway og hjemkjøring. Og noe av dette kommer sikkert til å fortsette, men mye av det er egentlig bare tilpasset de kravene krisen stiller på kort sikt, og vil ha mindre verdi på lang sikt. Så det er antageligvis en del av dette arbeidet, den jakten på nye inntekter, som kommer egentlig til å vise seg å være et kortsiktig onde, men ikke veldig klart et langsiktig gode. Så er det noe med at mye av forbedringspresset har jo også vært knyttet til ny teknologi og nye arbeidsmåter for å utnytte denne nye teknologien. Og en god del av det vil nok ha en varig verdi, men langt fra alt. Så summa summarum, så er det grunn til å tro det at en del av dette forbedringspresset og denne utviklingen som har skjedd, det vil en større del enn vanlig vil være på en måte bortkastet og mer sånn kortsiktige tilpasninger til en situasjon som ikke vil vare. Det andre positive som jeg trakk frem, det var det at en krise skaper normalt masse ledig kapasitet, og denne ledige kapasiteten blir da dirigert inn i forbedringsaktiviteter. Det vi kan si, det er det at disse permitteringsordningene, de har vært veldig bra, men det viser seg at de har medført at veldig mange flere har blitt permittert enn det som ellers ville skjedd. Altså, i henhold til våre tall så er det noe sånn som 40% av norske bedriftsledere som sier at permitteringsordningene har ført til mer permittering enn det man ellers ville hatt. Og det vil jo si at det blir mindre ledig kapasitet som oppstår blant ansatte som er i bedriftene, for man betaler dem på en måte for å gå hjem i stedet for. Dermed blir ikke tilsvarende mengde kapasitet flyttet til kompetanseøkende tiltak, til utviklingsaktiviteter og så videre og så videre. Så vi går antageligvis glipp av en del av de positive effektene der som vi normalt ville fått. Du hører meg fortsatt. Altså, dere forsker på det, på følger som pandemien får for norsk arbeidsliv og for ledelse. I den salen her så er det fullt av ledere som leder med fjernkontroll på en måte. Veldig mange sitter på hjemmekontor. Hva har dere funnet ut av, altså hvordan påvirker det her arbeidslivet? Ja, altså, det første
vi kan si, det jo det at, at når dette først begynte å skje, og vi begynte å jobbe på hjemmekontor, så jo den utviklingen de fleste rapporterte, det var at de var forbauset over hvor effektivt dette var, hvor korte møtene ble, og hvor... hvor mye tid som ble frigjort til mer produktiv virksomhet. Så det hadde, i manges øyne så var dette en veldig positiv, dette med fjernarbeid. Men så, på litt lengre sikt, så oppdaget man jo det at når man går glipp av interaksjonen over kaffetrakteren eller vannkokeren eller over kontorbordene, så er det noe med at informasjonskanalen eller informasjon blir på en måte mer smalspekret. Og da begynner etter hvert informasjonsskottene å bli høyere, og det blir vanskeligere å på en måte beholde limet i organisasjonen. Og, så kom jo på en måte... hva skal vi si, sommeren, og dette begynte å roe seg. Folk begynte å gå på jobb igjen. Og så kommer da en bølge nummer to som ingen hadde forventet. Og da merker man jo at både slitasjen har på en måte akkumulert seg litt mer, og frustrasjonsnivået er generelt høyere. En ting som er interessant antageligvis for deres medlemmer, det er det at når vi ser på, altså ledelse i krisetider betyr på en måte mer enn i vanlige tider, både på godt og på vondt. Og en av de yrkesgruppene som virker som om de rammer særlig hardt, det er folk i kreative yrker. Og journalister regner jeg da som en kategori av ansatte i kreative yrker. Så det er en del forskning som viser det at folk som har kreative jobber, de er gjerne ikke de som etterspør ledelse mest i normale tider. Men når det blir dårlige tider, så slår på en måte økende bekymringer. Det slår særlig hardt ut både i på en måte volym og kvalitet på outputten til folk som jobber i kreative bransjer. Så hvis det er riktig, så er på en måte ledelse særlig viktig i mediebransjen på godt og vondt. Takk for det. En veldig konkret tilbakemelding. Også før vi setter over til redaktørene som kan forklare litt om hverdagen sin, altså, det hadde vært veldig interessant om du kunne sagt litt om altså, her er ledere som også har ansvar for innovasjonstakt i sin egen bedrift. Hva er det som kjennetegner dem som kommer til å komme bra ut av det her nå, og dem som ikke vil lykkes? Ja, altså... Typisk så er det jo sånn at veldig mye av hvordan det går med bedrifter i en krise, det er egentlig bestemt før krisen. Det er en litt deprimerende beskjed å gi, men vi ser jo det at for eksempel i vanlige kriser så er det ofte sånn at de bedriftene som har litt reserver, har litt å gå på, de klarer seg veldig mye bedre enn de som har på en måte vokst ekstremt hardt og kjørt på en måte ting ned på stålet sånn kapitalmessig. I denne krisen så er det jo veldig mye mer grad sånn seleksjon på hvem som har kommet lengst i digitalisering, som hadde på en måte forretningsmodeller og kanskje også ansatt som var tilpasset denne situasjonen. Så det er det ene. Det andre er det vi ser på våre tall, de foreløpige tallene vi har fått inn så langt, det er det at altså det virker veldig klart som at de bedriftene som på en måte hadde fokus på innovasjon og innovasjonsaktiviteter, så hadde på en måte en strategi bygget rundt innovasjon, de har håndtert dette mye bedre. Dels fordi at de er mer digitaliserte i utgangspunktet, men også fordi at det er bedrifter som har på en måte større fleksibilitet i gjennomsnitt enn bedrifter som er litt mer for eksempel opptatt av kostnader og lave priser eller mer sånn relasjons- og markedsføringsorienterte. Så det var to ting. Du bare henger med, Lasse. Nå kan vi høre med dem som står i ledelsen av en redaksjon i det daglige. Vi setter over til det andre studioet her. Ja, da har jeg med meg, jeg skulle si, redaktørtvillingene Tore og Tora.
nemlig Tora Håndlykken, som leder landets største nyhetsredaksjon I VG, og Tore Wikan, som leder Steinkjer-avisa, som litt mindre nyhetsredaksjon, kan vi si. Aller først til deg, Tore. Hva husker du fra 12. mars og de dagene etter der? Jeg tror egentlig jeg vil ta oss noen dager før 12. mars, for bare prøve å beskrive litt. Det så jo som 2020 skulle bli et fantastisk bra år, egentlig. Vi hadde over budsjett I januar-februar. Vi hadde fått støtte fra medietilsynet til et sånn serie med folkemøter og mye på gang. Og så begynte det å røre seg med korona, men det var litt sånn fjernt for oss, for det var jo mest på, I deres område. Vi skulle på landsmøtet til LLA I Ålesund 13. til 15. mars, gledde oss på det, men så mandag 9. så begynte det liksom, ok, kanskje det ble avlyst. 10. kom det første tilfellet på Steinkjer. 11. begynte kommunen å snakke om at ok, kanskje vi skal stenge skolene, og så kom 12. mars. Og det var jo, jeg følte som det var på vei ned over inne I Granåsen, så skulle noen avlyse på en måte, og så hoppet vi ut I noe vi ikke visste hva. Men hva gjorde de da? Nei, det ble jo en ekstrem omstilling. Vi har jo, altså hadde dette skjedd 2 måneder før, så hadde vi vært I stand til å iverksette hjemmekontor, for vi hadde stasjonære PC-er med Windows 7. På jobb. Heldigvis hadde vi bestilt bærbare PC-er som vi nettopp har fått rett før, så gjorde vi ferdig papperevisa den torsdag 12. og så var vi I gang på hjemmekontor fredag dagen etterpå. Var dere bedre forberedt, Tora? Jeg hadde ikke stasjonære PC-er, det skal jeg si. Nei, altså, det var jo rimelig absurd for oss også. Så de dagene der står jo veldig, jeg tror det står veldig klart for mange av oss, for at det ble et litt sånn alvor I situasjonen. Og I hvert fall lokalen I VG, vi gikk jo fra at det var folk I alle møterom, til at vi I løpet av bare en dag nesten tømte hele huset. Og så har vi vært heldige, vi har jo hatt en nyhetsdesk hvor det har vært folk hele tiden, så sånn sett har du jo hatt liksom en liten følelse av det normale oppi alt det unormale da. Men det har jo vært noen helt surrealistiske måneder. Hvordan har det her endret deg som redaktør, tror du? Jeg tok vel ganske tidlig et valg om at det var viktig å være tett på. Og så var jeg da heldig som styrer på en måte nyhetsoperasjonen, som gjorde at jeg også kunne komme inn på huset. Men jeg tok jo ganske mange grep for å være tett på også de delene av redaksjonen som ikke var hjemme. Sånn at det å hele tiden være åpen for å gjøre ting på andre måter, det snakket vi om tidlig, og det agerte vi på ganske tidlig. Så det å være tett på, snu rundt, vi endret oppsettet på redaksjonen egentlig, tok ned noen avdelingsgrenser, satt nye folk I team. Så det å hele tiden se på, gitt at den situasjonen vi står I nå så annerledes, hvordan jobber vi best mulig da? Det har vært viktig hele tiden. Mm. Tore Lasselin snakket om ledig kapasitet. Kjente de på det I Steinkjer-avisa? Ja, det ble jo på redaksjonen så var det jo ikke det, for det var jo mer behov enn noen gang egentlig. Vi så jo at nettrafikken øka med 50% første uka, og det var veldig behov for å dekke det her da, og skrive. Men på markedet så var det jo bomstopp, I hvert fall I starten. Det løsnet heldigvis etter hvert, men vi hadde jo en runde med permitteringer der. Så. Hvordan endret det deg som redaktør da? Det var litt som Tora sier, jeg tror vi kommer tettere på, for vår del så vi jo en så liten redaksjon og sitter jo I samme lokale, så vi har ikke hatt vanligvis morgenmøter hver dag. Vi har hatt et stormøte på fredagen med redaksjon og marked I lag, og så har vi hatt et sånn statusmøte på tirsdagen, så har vi tatt det litt sånn til og fra underveis. Og men nå, mens alle var på hjemmekontor, så hadde vi møte hver morgen, litt telefoner, så har vi en messenger-gruppe som vi har brukt mye da, for å utveksle tips og ja, ting underveis. Så vet vi, så kommer vi faktisk tettere, selv om vi satt lenger unna kvarteret.
Hva, altså det jo selvsagt mye som har vært problematisk, men du nevnte jo litt det der at de var nødt til å jobbe på andre måter. Hva er det du vil ta med deg fra tida der når vi forhåpentligvis kommer inn i en normal situasjon igjen, som du ikke vil gi slipp på, som det er viktig at dere tar med dere i VG? Nei, og det tenker jeg, det er jo litt fint å tenke på også de positive endringene som har kommet ut av det. Og han godeste Lasse var jo litt inne på det med den omstillingsevnen som vi har sett da. For at når alt har blitt snudd om på huet, så har vi jo også sett at folk virkelig har rettet seg opp i ryggen, og der hvor jeg i hvert fall kjente på, ok, hvordan kommer det her til å gå? Liksom, dette, det er ikke sikkert at det kommer til å funke, liksom, folk kommer til å bli vrang og vriende, så har jo folk vist en kjempestor endringsvilje. Ikke sant? Hele arbeidshverdagen er snudd opp ned, og vi kan gjøre ting på andre måter, og det funker jo faktisk, ikke sant? Det er jo noe som vi må ta med oss, og det tror jeg har vært fint for veldig mange også, at de har sett at ja, men det går jo an å gjøre det på en annen måte, og vi har jo hele tiden snakket om at vi skal jobbe med en endringsvilje, men nå har vi jo fått testet den ut i praksis, og også sett at det funker, og det må vi ta med oss. Og så er det jo mange ting som vi må komme tilbake til selvfølgelig også, og alle vet jo at liksom, vi har kreative prosesser, og det er mye som er helt elendig. Men at vi kan se på de tingene som har funket, og bygge videre på det, det tror jeg er kjempeviktig. Har VG blitt bedre mediehus for publikum? Vi har i hvert fall blitt veldig opptatt av hva brukerne trenger, for at det behovet ute hos brukerne har jo vært, for informasjon har vært kjempesvært. Og vi har jo opplevd at vi har satt også brukeren kanskje enda mer i fokus enn det vi har klart tidligere. Og det har vi jo sett, ikke sant, med koronaspesialen, som vi kaller det, den informasjonssiden som gir data om, og statistikk om koronautviklingen til enhver tid, er jo hver dag vår mest leste sak. Og det sier jo noe om at det har vært et brukerbehov som det har vært ekstremt viktig for oss å levere på journalistisk. Og det har jo NRK og mange andre også vært utrolig dyktige nettopp å svare på de spørsmålene som folk har da. Så sånn sett så tror jeg at det er mange redaksjoner og også VG som har blitt bedre til å sette brukerne i sentrum. Hva er du, Tore, mest stolt av på vegne av Steinkjer-avisa i den tiden her? Jeg tror kanskje det digitale steget vi har tatt, som er ganske stort. Som sagt, det var litt i steinalderen, sånn teknologisk, og nå vi visste jo at vi skulle gjennom en digitaliseringsprosess med overgangen til media, og vi skulle bli digital først. Men den kom jo på en måte litt fortere, og vi har jo slitt litt med å på en måte bryte gjennom lydmuren med nettavisen vår. Vi hadde en veldig dårlig nettavis frem til 2017, og så etter det så har vi hatt folk vi er vant til å bruke oss. Det tok liksom litt tid å nå ut, men koronaen ble på en måte et lite springbrett til å nå ut til flere, og så synes jeg vi har klart å opprettholde det at vi lager faktisk flere saker per uke enn vi gjorde før koronaen. Vi har fortsatt med oss Hege Irene Fransen, som er avtroppende NJ-leder, men fortsatt NJ-leder. Nå har du hørt på to av redaktørrepresentantene her. Hvordan står det til med journalistene nå om dagen? Jeg tror det er mange, både journalister og redaktører, som strever om dagen. Jeg snakker med mange som har fått seg en skikkelig nedtur nå med den andre bølgen. Det er tungt å jobbe på hjemmekontor uten kolleger. Det er tungt å motivere seg, og jobbgleden har virkelig fått seg en trøkk. Vi trenger hverandre for å kunne gjøre jobben vår godt, så den inspirasjonen kolleger gir, det har vi vel alle blitt veldig, veldig klar over hvor viktig det er i disse månedene. Ærlig oppriktig kan du være noe, Hege Fransen. Hvordan synes du norske redaktører har taklet denne krisen? Vet du hva? Jeg tror mange har gjort sitt aller beste i en situasjon som ble kastet på oss på veldig kort tid. Mange redaksjoner var, som vi allerede har vært inne på, ikke helt klare for å kjøre hele produksjonen hjemmefra. Mange journalister manglet mye av utstyret som skulle til for å kunne jobbe hjemmefra helt i starten. Men jammen har vi i fellesskap klart å levere utrolig mye bra journalistikk. Det er jeg veldig, veldig imponert over.
Det som vi har sett at dialogen mellom ledere og ansatte, den veldig viktig. Det så vi på den undersøkelsen som NJ gjorde om hjemmekontor, som faktisk, så vidt jeg vet, den største som har gjort i Norge siden 12. mars. Den undersøkelsen, den viser at de som har svart at de har dårlig kontakt med sin leder, det faktisk de samme som skriver at de har helseproblemer og strever med ensomhet. Så det betyr jo at dette, det faktisk fiksbart gjennom noe så enkelt som kontakt. Og så ser vi at det jo dialogen mellom leder og ansatte mange steder, men den dialogen den veldig ofte saksorientert, den ofte skriftlig, og hvor alvorlig det her faktisk var for mange av journalistene, det ble vi faktisk først klar over da en del av våre tillitsvalgte begynte å ringe rundt og snakke med medlemmene. Mange hadde det rett og slett ikke noe bra, og vi oppfordrer også nå tillitsvalgte til å sette av tid til å ringe medlemmer og prate med dem. Det å diskutere hvordan man løser ting, det jo så viktig, og vi har allerede vært en del inne på det. Og merverdien av å jobbe i et arbeidsmiljø å kunne diskutere ting, ideer, kunne bruke det der og da, eller en annen sammenheng. Og nå blir det mer at journalistene leverer opp mot en bestilling i stedet for gjennom diskusjon, og det å bygge journalistikken sammen, da, og den kreative prosessen da, som oppstår når folk møtes og prates, sitter ved samme bord, møtes i gangen, den forsvinner, og den jo vanskelig å erstatte gjennom digitale møter, som ofte har strammere ramme, mer styrt og mindre mulighet for idédrodling. Og så viser det seg jo at det å prate og tulle og le sammen, det har jo en merverdi som bra for kreativiteten i redaksjonen og det som man leverer, men også viktig for helsa vår. Tora, hvordan har dere samarbeid med tillitsvalgte i den perioden her? Vi har lyttet mye til de og prøvd å fått de samme og hørt mye av det samme også som Hege Ren her sier, ikke sant? At enkelte faller utenfor, og så det også sånn at det jo ikke alltid så lett ved hverken å si fra til tillitsvalgte eller til sjefen din at du sliter. Fordi mange har jo lyst til å være en som positiv og som leverer. Sånn at det har vi jo vært utrolig opptatt av, å prøve å fange opp de signalene. Og det vi også mister, ikke sant, når mange sitter hjemme, at du ser jo bare ikke folk i det de kommer inn av døra. For det jo veldig mye man kan fange opp bare ved å se folk og snakke med dem og ta dem inn på et rom på siden og høre den lille samtalen, hvordan det med deg. Så den dialogen har jo vært viktig for oss, og tillitsvalgte har stått og liksom maset litt på oss. Pass på nå at dere fanger opp de som ikke har det bra, og har hjulpet oss masse i den tiden her, da. Jeg vet ikke om du hørte det tidligere, Hege, men da Lasse Lien fortalte at folk i kreative yrker gjerne synes det var veldig greit at sjefen var litt unna, så var det litt rå latter i salen her da. Så jeg vet ikke om det inntrykket du får fra dine medlemmer, at endelig slipper vi redaktørene over skuldrene våre. Nei, jeg gjør ikke det altså. Det nok sånn at mange av våre medlemmer har behov for redaktørene, også når de jobber på hjemmekontor, og den kontakten utrolig viktig. Så jeg håper at vi kan fortsette å få til det enda bedre. Og så må jeg jo også bare nevne, fordi jeg synes det var litt morsomt en av dere nevnte at man hadde dette skjedd 2 måneder før, så hadde man fått problemer, for da satt vi på stasjonære PC-er. Og det må jeg jo faktisk si at det en av de tingene som jeg har blitt overrasket over i den tiden her, at de medlemmer som tar kontakt med oss, det de vil snakke med oss om, det for å sjekke hva slags rettigheter de faktisk har på hjemmekontor. Det synes jeg kjemperart. Tillitsvalg ringte til meg for å fortelle at redaksjonen hvor hun jobbet da, med 5 personer, der hadde de stasjonære PC-er og ble sendt på hjemmekontor og fikk beskjed om at hver og en av dem måtte selv skaffe seg egne bærbare PC-er og betale for det selv. Nei, virkelig, vil vi det? Var det det vi ville at journalistene skulle bruke tiden sin på når de ble kastet inn på hjemmekontor? Så det synes jeg jo har vært litt underlig. Og så skal jeg være ærlig, og kanskje noen vil mene at det jeg skal nå si provoserende, men det likevel sant. Det nok slik at vi ser at det kjipe og gjerrige sjefer, de synes godt i den tiden her, og det har jeg blitt forundret over. Ja, jeg skal ikke spørre deg om disse to representerer dem, da du skal slippe å svare på det. Men du sa det jo selv, vi kan jo le av dette her, men nå går vi inn i en tung andre bølge. Det jo, begge dere har jo merket det, for både Oslo og Steinkjer har hatt en sånn oppblomstring og nedstenging igjen. Hva tenker du nå, Hege, når vi går inn i en mørk november og tilbake til hjemmekontorene? Hva det viktigste rådet du har til redaktørene da?
Ja, hva kan dere lære av å lytte til de ansatte her? Jeg synes Tora sa det viktige, at det er veldig viktig å lytte til tillitsvalgte. Jeg vil oppfordre dere til å være raus. Det er tøft, også for journalistene som sitter på hjemmekontor. Mange har opplevd at det å sitte på hjemmekontor er veldig invaderende, for du tar mye av hjemmet, og jeg tror det var noe sånn som 32% som svarte i juni da vi gjorde undersøkelsen vår, at deres hjemmekontorsituasjon var lite egnet for langvarig i hjemmekontor. Jeg lurer på hvordan de kommer til å svare når vi gjør den samme undersøkelsen nå i november. Så det er tøft for mange som ikke har egne kontorplasser eller sitter hjemme, sånn som jeg gjør her da, med andre barn og ungdommer som også er på hjemmekontor. Så vær raus. Bruk tid på å snakke med folk. Sett av tid til det. Så vet jeg at det er flere som lekte med tanken om å bruke mer hjemmekontor helt i starten av korona. Det tror jeg ikke det er så mange som gjør i dag, og det tror jeg er bra. Dette har jo gitt oss noen erfaringer, men en mellomting er også lurt, for noen ganger så kan det være bra med hjemmekontor i fortsettelsen. Vi må ta oss med oss det som er bra, og så må vi legge bort det som vi erfarer at det er dårlig. Og så skulle jeg ønske meg at konsernene har en tydelig politikk overfor mediehusene som de eier, om at de ansatte følges opp på en god måte, og at de har utstyret som de trenger, og at det er tydelig kommunisert. Mm. Og til slutt, start med tillit. Tro på folka deres. Det kommer det veldig mye ut av. Mm. Tore, hva tenker du nå da, når du går inn i mørketiden her virkelig, og folk skal tilbake igjen? Og nei, vi har jo vært heldige, tross alt. Det er jo mange på Østlandet som har suttet på hjemmekontor siden mars. Vi var jo tilbake på kontoret i mai. Så for oss har det vært mer eller mindre normal tilstand frem til forrige uke da, og et smitteutbrudd på Steinkjer, og når jeg var tilbake på hjemmekontor, så ser vi at folk er jo forskjellige. Noen trives jo godt på hjemmekontor, ber faktisk, og kanskje er mer produktive, mens noen får jo helt spader. Så det er jo da det er viktig, tenker jeg, at det legges til rette for begge deler, og at snakker med folk og spør hvordan det går. Og, som nå er jo smitten under kontroll hjemme på Steinkjer, så har jeg sagt at dem som vil komme tilbake på kontoret og gjøre det, og hvis det er noen som vil være på hjemmekontor ut uka her, så ber jeg om det, og noen har benyttet seg, og noen har, de fleste har kommet tilbake. Merker du mer frustrasjon nå i VG, Tora? Det var mer adrenalin før sommeren, egentlig. Og så når vi har kommet inn i høstmørket nå, så røyner det på, og det er jo veldig forskjellig, men for noen så røyner det ordentlig på nå. Så jeg synes jo det er et veldig godt råd, det å være raus, mer enn vanlig, gi mer ros og vise mer omsorg, også for lederne og mellomlederne, ikke sant? Som ofte er de som står i den direkte kontakten med de ansatte. Også være enda flinkere til å prioritere det, da. For det er jo kanskje en oppgave som du setter litt bak de andre tingene som du absolutt, absolutt må gjøre. Men å kanskje få det opp på topp tre-lista over ting som er viktig at du som leder prioriterer, det tror jeg absolutt vi bør gjøre. Mens vi har deg med her, Hege, igjen, så har jeg lyst til å si at ja, jeg sa at du var avtroppende NJ-leder. Du er jo både motpart og samarbeidsperson til oss i redaktørforeningen, sånn som det skal være. Nå synes jeg vi, lær om vi er litt spredt her og sånne ting, og gi Hege en skikkelig applaus for den jobben hun har gjort som NJ-leder. Om du hørte, men det ble plystret i salen, altså. Kan du røpe hva slags planer du har for livet ditt etter NJ? Altså, det er sånn at jeg har permisjon fra NRK, og Tor Gjermund har lovet meg korps og rød løper når jeg kommer tilbake. Så vi har i hvert fall sagt at vi skal starte med å snakke sammen, og det er det som er planen. Og så er det jo alltid ledig medlemskap i denne foreningen, hint, hint. Hvis du føler deg fristet til andre siden. Takk i hvert fall til dere som var med på det her. Og nå skal vi avrunde, og vi avrunder faktisk med en nyhetssak. Så da må jeg opp til deg, Bjørn. Du var der. Nå blir sikkert ikke kamera med, men det får bare gå sin gang. Nå skal de nemlig få en nyhet helt på tampen. For nå skal vi få vite hvem det er som er nominert til årets kvinnelige medieleder 2020 og årets talent. Det er Medienettverket som deler ut disse priserne.
Og det skjer da i år i et digitalt arrangement den 23. november. Og til å avsløre nyheten, Ingeborg Woland, du jo overalt, også her. Så du skal da fortelle hvem det som nominert til denne GV-prisen. Ja, det her vel et klassisk eksempel på at vi bruker dem vi har i salen, tenker jeg vi sier. Men på, så nå har jeg seremonielt byttet hatt fra Tech-skvadron til at jeg faktisk sitter i styret i medienettverket. Men i en sesjon hvor vi nettopp har diskutert mangfold og lederskap, så synes vi det passer bra å få lov til å offentliggjøre årets finalister. Så det jo da både mye juryarbeid som ligger bak det her, og den offisielle prisutdelingen blir i et digitalt arrangement den 23. november. Med minner det skjer noe enda nytt med restriksjonene i Oslo. Det det eneste bittelille forbeholdet vi tar. Men det har vært fantastisk mange gode kandidater å velge mellom og vurdere fra de her juryene, både til talentprisen, der det har vært... Hva skal jeg si? Et sted mellom 15 og 20 særdeles godt kvalifiserte kandidater. Juryleder Kristina Dortellinger melder det at det absolutt vanskeligste kriteriet de har prøvd å få vektlagt var nettopp mangfold. Så vi kan jo ta det som en utfordring både til mediehusene og til de kandidatene som representerer ulike typer mangfoldskompetanse om å rekke opp hånda og vise frem. Men jeg tenker at det er en god anledning til å si hvem som kandidatene til årets kvinnelige medieledertalent. Her står det jo faktisk feil på sliden, ser jeg. Her har det blitt en trykkfeil på sliden. Så dette blir helt riktig på internett. For dette er beviselig ikke Siv Juvik Tveitnes, som dere ser på skjermen. Kandidatene er Mona Grønningen fra Kvinnæringen, Julie Lundgren fra Dagens Næringsliv og Caroline Fossland fra Aftenposten, som var det som da skulle ha stått der, så det var jo Skipsted, men bare nesten. To av dem har vært finalekandidater i årets talent før, så det sier jo også litt om hvor vanskelig nåløyet det her å komme inn i. Så hvem som får den gjeve prisen, det får vi vite den 23. Og så ble det jo kanskje litt mindre overraskelse en av dem som var nominert til årets kvinnelige medieleder akkurat nå da. Så teknikeren får ta, vedkommende som laget sliden, får ta seg en bolle. Men det også et strålende hit av toppkvalifiserte ledere i den kallet ordinære kategorien. Årets kvinnelige medieleder er en pris som henger ganske høyt. Veldig mange av de ledende kvinnelige skikkelsene i bransjen vår, både tidligere og nå, har mottatt den. Blant annet, siden vi er i Trondheim, Adresseavisas sjefredaktør Kirsti Husby og direktør Tove Nederberg. Så det kan vi ha med oss. Men finalekandidatene i år er da altså Siv Juvik Tveitnes, som leder Skipsted mediedivisjonen i Norge. Det sjefredaktør Ingeborg Heldal i KK, og det avtroppende Discovery-sjef, nå påtroppende Google Norge-sjef Tine Østfold Jensen. Så juryen har avsagt sin dom, tegneren i gang, og det bare å vente i spenning til 23. november. Applaus! Ja, vi har fått enda en nyhet, en viral nyhet, for nå viser det seg at den filmen vi viste i starten, som du kanskje husker på med redaktører, den går nå sin virale seiersgang, land og strand, antageligvis verden rundt, fordi at det hjalp jo veldig at Reidun la den ut på YouTube og fikk spredd den rundt omkring, det hjalp veldig. Sånn var det på Medie 24 her i dag også, så alle kan gå inn og se den der hvis man vil. Og journalisten, ja. Og ikke minst så har chatten vår flommet over med forespørsler om å få se den en gang til, også her i salen. Så det skal vi gjøre veldig straks. Men alt det her har jo inspirert den lille juryen her også, at vi tar inn enda et medium. Vi ber dere som her nå i salen fysisk til stede om å bli igjen noen minutter etterpå, så lager vi TikTok-versjonen av det hele. Og ettersom det da ikke ble noen hiva trønderfest som vi kanskje hadde planlagt tidligere i år, så synes jeg den videoen her en god avslutning, en skikkelig festvideo. Takk for i dag. Det kan det være hot på jobb der du bor. Korona sendte oss på hjemmekontor. Og
på TV-bildet der står høye fin. Med bønn om hjelp, med bønn om hjelp, med bønn om hjelp, med medansin. Og i land etter land er det stengt. Vi pøser på med sprit, det er veldig strengt. På Teams vi møtes, det er slik det er. Husk nå på å mute. Husk nå på å mute. Husk nå på å mute. Og få på klær. Vi sitter her sammen på nettet. Sånn må det være når viruset gror. Og hvis vi ikke går helt fra vettet, så blir det nyheter fra der vi bor. I karantene og isolat, vi publiserer i ett. Vi er helt parat. Men skal du ut og kjøpe deg litt mat, husk nå på å sprite. Husk nå på å sprite. For uten sprit så går det riktig galt. Barna maser, vil ha oss med. Om vi skal klare å kjempe covid ned. Bak store munnbind tenker vi som så. Kan denne krigen nytte, denne krigen nytte? Det er jo det vi alle håper på. Vi sitter her sammen på nettet. Sånn må det være når viruset gror. Og hvis vi ikke går helt fra vettet, så blir det nyheter fra der vi bor. Vi sitter her sammen på nettet. Sånn